Tirsdag kveld da er det klart for V75-kjøring på Bjerke travbane, og som de fleste i Norge har fått med seg, så er det litt trøbbel med været, Anders. Ja, det er ikke så gærent akkurat for oss nå, men hvis man skal følge værprognosene, så ser det ikke akkurat spesielt bra ut i natt og litt utover morgendagen. Vi har med oss André Ringelin. Det er mandag når vi snakker med deg nå. Hvordan er forholdene på Bjerke akkurat nå? Det har kommet, akkurat nå så er det opphold der inne, men det har kommet en god del nedbør, og det har satt sine spor så langt. Men banemester Johan Sund, han mener å ha kontroll over saken, og sier vel også at det faktisk har blitt mindre regn eller på værmeldingen til i morgenkveld, så ser det ut som det skal komme mindre enn det som først var antatt, men det endrer seg hele tiden. Ja, jeg tror det er meldt ca. 30 millimeter, litt i overkant av 30 millimeter i morgen. Hvis det skulle skje, hvordan ser du på arrangementet da? Det skal nok gå greit, det er bare folk kommer seg fram til banen. Det kan bli utfordringer det også. Men Johan har bra med materiale, både grovt og finere. Det som han eventuelt må spe på med hvis han trenger det. De har grøfta masse i dag for at vannet skal komme renne seg unna de verste plassene. Og det er vel stallsvingen som kan være mest utfordrende, men han mener at han har god kontroll på det forløpet. Så da krysser vi fingrene for at det blir V75 tirsdag kveld. Vi regner med at det gjør det. Absolutt. Bra. Takk skal du ha, André. Anders, du skal ta oss nøye gjennom V75-løpene. Vi begynner allerede i den første avdelingen. Fashion on the Hill, det er jo en seiersmaskin. Ja, vi tapte kun ett løp i karrieren. Gjorde det her i Norge i hvert fall. Tapte for Lanslott BR da, men har ellers vært helt suveren. Jeg synes det var en strålende innsats sist på Jarlsberg. Satt av tidlig tet og skudde opp farten i siste runden og var helt overlegen til slutt. Det blir jo litt tøffere etter hvert for Fashion on the Hill. Han har fått på seg en del penger, fikk 100 000 for seieren sist, og har nummer 6 Lexi BR en toppdag, så kan den utfordre Fashion on the Hill, for Lexi BR er veldig kjapp ut. Sist var hun tilbake som en vinner, men hun har det med å prestere annen hver gang. Veldig variabel, svinger mye fra en god prestasjon til å være dårligere gangen etterpå, så en stor outsider nummer 6 Lexi BR. Så det blir ikke noen banker i innledningen her? Nei, jeg ville ta med Fashion on the Hill. Nå har vel Lexi BR slitt litt med halsen, så sånn værtype som vi har akkurat nå er vel kanskje ikke noe fordel. Ja, da går vi til den andre avdelingen hvor det er stallansatte som skal i illen. Litt kryss har det blitt allerede på Spillodina. Ja, Spillodina er i kjempebra form, og hun er rask fra start. Jeg synes hun har vært veldig bra når hun strittet imot på Lykkeproffen sist. Kortere løp i dag, og her kan hun kanskje komme seg til tet og har en bra kusk, så Spillodina kan absolutt vinne. Men vi har et uromoment i spor 1, en tussegutt. Det er jo voldsomt rask den første biten, men går veldig i rykken opp, så man vet aldri hva man får fra nummer 1, tussegutt. 4 gulltinne holder bra form. Nummer 2, Spang Sirius, møter jo litt billigere motstand nå enn har gjort i sine siste starter. Velve City Victor, det gjelder samme for den. Han har vært ute mot tøffe konkurrenter. Nå er det billigere mot. Ni Børkeloke, god nok til å vinne et sånt løp som det her, men det har vært veldig vanskelig på slutten, og det har blitt veldig mye galopper på Børkeloke. Men nå står den ganske bra til, i andre rekke. Man går rett inn i en rygg her, og det pleier å være en fordel. Forstår jeg det sånn at det er litt hester som skal på her? Det er mange som skal på, ja. Mm. Da beveger vi oss videre til den tredje avdelingen, hvor Stahl Gunnarsen sender ut en debutant som blir spennende å se. Ja, det blir det. Han har veldig mange gode treåringer i år, Gunnarsen. Det spørs om ikke Mozart ber deg litt under de aller beste der. Man gjorde et greit prøveløp tilbake i mai. Da gikk den 17-3 klart slått av Kjella i det prøveløpet der, men vi har jo et bra løp, og hestene til Gunnarsen, treåringene, de pleier jo som regel å vinne første gangen ut, og det kan jo skje med Mozart Bero, 7 Frid. Men spor 8 da? Spor 8, men ja, de pleier å tåle å gå litt også, men skulle selvfølgelig opp til et bedre startspor. Det ser helt klart 7 Frid har vært ute mot bra hester, 9 King OK, den synes jeg blir bare bedre og bedre. Gikk et flott løp sist og tok Divine Superb den siste biten, gikk et bra løp gangen før oss, den utvikler seg stadig. Og tok Kenza Kove kanskje litt småtam sist. Hun var veldig fin i debuten på Jarlsberg nest sist. I fjerde avdeling så kommer Geir Flåten med 6 Nystrømmen. Dette er en hest du liker? Ja, jeg liker veldig godt. Det er en veldig fin hest. Jeg har gått og ventet på den. Jeg synes det har brukt litt tid på å komme ordentlig i gang. Det ble galopp sist, men han gjør en god avslutning. Det ble veldig hissig bak bilen av Nystrømmen, så at det er voltestart her, det er nok
Plus skulle han gå i trav så tror jeg rett og slett han vinner. Kom veldig bra tilbake sist og leverte et godt løp. Men har jo ikke selvfølgelig kunnet råd til galopp. Synes han var god gangen før da taperen for Overvikprinsen og Vilfaksen og gjør et bra løp motstandsmessig. Så har han et fint løp her. Thor Sjølebror kapabel, men er ikke støtt på beina. Går man imot Nystrømmen her og skal kanskje sikre seg med Thor Sjølebror ved siden av, så kan man kanskje leve litt farlig. For det er et vidåpent løp bak favoritten og det som er nestfavoritten akkurat nå. I femte avdeling så finner vi et løp for et dameløp, og her finner vi også Way to Cashflow, som ikke har vunnet løp på en lang tid nå, men er dette en vinner tirsdag kveld? Jeg tror det. Hvis hun går sånn som hun gjorde sist på Egersjo, da var hun helt rå. Så hadde dønn fast med alt igjen mot tøffe svenske damer, og hun gjorde et kjempefint løp gangen før. Tredje sist gikk døden, så gikk på målfoto for Harts. Her ser vi avslutningen. Det ble veldig langt fram her. Hun klarer ikke å fange på Time Manhattan, men det er et godt oppløp. Jeg tror Kolla hadde kjørt fram hvis han ikke hadde hatt så mange dødensløp i beina på Way to Cashflow, så han ville sikkert ikke kjøre i dødens igjen. Men i dette selskapet her, så vi håper at Helene Kolla er offensiv og kommer seg rundt med Way to Cashflow. Hun har jo stabilisert seg nå. Det har ikke vært noen spesiell enkel dame å kjøre, men hun ville gå ut fra at Helene kjenner henne godt i og med at det er en familiehest. I den sjette avdelingen så finner vi kaldblodseliten. Trollsolen er en hest som har møtt på Tangenborg flere ganger nå, og han er ikke med i dag. Nei, han er ikke med i dag, og det synes de aller fleste som er med her er ganske bra, tror jeg. At han slipper å møte det som er landets norske beste kaldblodshest for tida. Nummer 3, Todin, står endelig riktig til igjen, og her kan Todin sitte i tillitet, og da kan han lede hele veien. Synes han er veldig fin på Åre i Orkla Arena nest sist. Sist så var den ikke like bra, men har fått et veldig bra startspor. I Trollsolen selvfølgelig skal den regnes, selv om det er en annen rekke her. Stensvik Martin, nummer 2, er jo veldig kjapp ut, så han har jo en bra rygg fra start og kan jo komme seg fint igjennom. Seks Tangentrygg synes jeg var veldig god NM. Å få to løp i kroppen etter pause, avsluttet for rykene der til annen plass, og det var sterkt av Tangentrygg. Han har jo blitt halsoperert og er nå på vei oppover. Vi har hatt Ard som vant sist. Tøffere forutsetning her selvfølgelig med spor 8, men sprint liker han jo. Fem Valdask er i flott form. Da er det finalen som gjenstår. Dette er et løp for hopper. Hvem er din favoritt her? Det er nummer 6, Premier Toma, men det kan jo bli sko på beina, og det er ikke noe sånn kjempefordel for Premier Toma. Hvis det blir mye regn og man har grovt materiale i banen, så er det ikke sikkert det går an å kjøre uten sko. Hun har løftet seg voldsomt på barfota balanse Premier Toma, Så det vet vi ikke helt ennå, men hun er i hvert fall i kjempefin form. 3 USA Hill kommer til å få et bra løp, rygger startrask som hun er. 1 Sakira, veldig kjapp ut, og så hun kommer til å få et bra løp. Vi har 5 Dollars & Cents, som jeg synes var litt sånn småtam sist, etter at hun har gått veldig bra i starten før det. 4 Snappy Lizzie står bra til, også hun er ganske bra fra start. Etter åpent løp i finalen. Nilo Bella satt jo dønn fast med krefter igjen sist, og gikk egentlig bra gangen før, men hun var jo langslått av Premier Toma i det løpet der. Ja, det gjelder å følge med oss her på kanalen fra klokken 18.00. Da gir vi deg alle oppdateringer angående baneforhold og ikke minst balanse på de forskjellige hestene. V75-spillet, det går i gang klokken 19.00. Lykke til!